Ja, jeg heter Leif Petter Grønmo og er fra Karasjok. Ja, samegillig gåkjøp med Marianas Jonas Petter. Det er jo etnibäle. Man kan ristin Petter. Ja, mun åron rofto pähkis me ja vatsanjarkaa. Pirse miila eri Karasjoas. Toko peskinjar koului. Mä kun vähän hallat saamemissionen piirre. Jag har gjort så att man väldigt den hallar saamegilli vai tarugilli. Jag tänkte snacka lite om samemission. Inte bara om samemission generellt, men samemissions betydning för mitt liv. Och så lurt på vilket språk jag ska bruka. Og jeg tror at jeg skal snakke på norsk, og dette fordi at nå er kanskje det flere mennesker da enn på samisk. Eller så er det hipp som happ om jeg bruker samisk eller norsk. Du må velge den her, du må ha den samegilli, den darugilli, den gir ikke gå hva enet och åsi där man mun häälentää muistelit. Ja tällä itse tuossa saamemmission piirrämä kun muistelit, mutta hän puhutaan, että muu saamemmissionella vaihkuhan munja. Jag är född och uppvuxen alltså i Vatsanjarka, cirka 1 mil från Karasjok som jag nämnt där tidigare. Och det innebar då att de första åren i mitt liv så hadde ikke vi noe veiforbindelse til bygda. Slik vi hadde egentlig ikke så veldig mye kontakt med, eller jeg hadde ikke så mye kontakt med Karasjok sentrum. Det var bare sånn av og til. Og det var også slik at jeg gikk på skole her i nabolaget, 2 kilometer herfra. Heldig skole de 4 første årene. Og etter det så har jeg nå vært litt mer i bygda. Og vei til Karasjok fikk vi ikke før i 1957, tror jeg det var. Men allikevel så har jeg jo hatt kontakt med andre folk også i de første årene i mitt liv. Og jeg var jo sammen med far og mor, og da var det mest i forbindelse med så små begivenheter som var andre plasser enn hjemme da. Og noe av det som jeg ble fort vant til, det var det at far og mor de brukte å gå til gudstjeneste i kirka noen ganger. Og likeså forsamling, læsadianske forsamling. Men i den tida da jeg ble født under krigen og etterpå, så var jo den samiske folkehøgskolen i sving. Den startet jo i 1936 og hadde et opphold under krigen en del år. Og der var det også alltid noe som fenget meg. Og det var særlig, kanskje spesielt når jeg begynte å bli litt eldre, altså eldre i gåsøyne, det vil si, ikke akkurat når det var veldig liten da, men ble litt mer interessert i folk, også ungdom. Så var jeg også noe der borte da, for det hadde alltid noe som fenget meg. Jeg tenker da på elevsamling hvor andre også var velkomne dit, og det var altså møter der borte da. Men den første kontakten som jeg hadde med hva skal jeg si, barneaktivitet, kristen aktivitet, det var søndagsskolen som var på DSF, den samiske folkehøgskolen. Og det var ikke sånn som, etter det jeg forstår, det var ikke samemission som hadde det som formelt, men at det var veldig mye samemisjonsfolk som var søndagsskolelærere. Både de som jobbet på den samiske folkehøgskolen, men også de som jobbet på sykestua for eksempel, som Samemission drev og hadde drevet i mange, mange år, helt til
i begynnelsen av 1980-tallet. Men jeg skal ikke fortelle hele oppveksten min, det blir litt for mye det. Men i alle fall fortelle litt da jeg var ferdig med grunnskolen, som var på 7 år, og fremadsskolen det 8. året. Så var jeg hjemme 1 år, og da var det veldig naturlig da for de som hadde kontakt med Samemisjonen på en annen måte. Men for så vidt i det hele tatt så var det vanlig for ungdom i den tida å gå på skole på en folkeskole. Og Samemisjonen var jo en skole som veldig mange gikk på. Allerede før krigen da. Og det gjaldt ikke bare ungdom som var fra Karasjok, men det gjaldt også mange andre plasser i de samiske områdene. For det er mange fra Kautokeino som har gått på den samiske folkeskolen, Tana-området og så videre. Og foreldrene mine de oppmuntret også meg til å gå på den samiske folkeskolen. Fordi at vi hadde jo ikke noe videregående skole. Eller da het det ikke videregående skole, men da var det da hadde en annen betegnelse på det var vel realskole og så gymnas, men det hadde ikke vi her i området da. Så for oss var det veldig naturlig å gå på den samiske folkeskolen. Og det var et uforglemmelig år for meg. Og Samemisjonen det som driver, som eide og drev denne folkeskolen her. Og det en kristen folkeskole. Og det var jo veldig godt å være der, det skoleåret. Og vel en av de beste årene som jeg har hatt i mitt liv. Det var jo nesten det mest opplevelsesrik år. Og klart at jeg lærte veldig mye. Det som jeg ikke hadde lært hjemme, eller det som jeg ikke hadde lært på skole, men det jeg lærte massevis. Det blant annet det med vanlig folkeskikk, selv om jeg kom fra godt hjem, og det var ikke sånn at det var noe problemer med det. Men klart det å være sammen med andre folk, det betydde jo veldig mye. Og på folkeskolen, bor på internatet der, og det 24 timer i døgnet. Det vil prege deg. Og miljøet var jo veldig bra på den samiske folkeskolen. Eller kan vi også si stort sett på folkeskolene da. Og det kan så skyte inn at jeg har gått 1 år til på folkeskolen. Når jeg gikk på folkeskolen i Karasjok, så begynte jeg på den Øyte folkeskole som da lå i Havøysund. I ettertiden flyttet til Alta og kalles nå for Alta folkeskole. Og Samemisjonen eier 3/3 av den skolen, både da og nå. Og begge kristne folkeskoler. Og det er klart at det betødde veldig mye for meg, det å også være i en kristen folkeskole. For da var det morgenandakt, korte andakter hver dag, som var mer, ja det var vel obligatorisk for alle sammen, ja. Senere tid har jeg hørt at det mer frivillig nå. Obligatorisk så var det også møter, for eksempel på lørdagene, eller kunne være også noen dager, at kunne være midt i uka også av og til, ja. Og ikke bare sånn med lange prekener og sånt, men det var møter som var lagt opp sånn som passet for ungdom da. Og jeg fikk en veldig positivt inntrykk av kristendommen på en folkeskole. Jeg hadde jo tidlig vanket både på bedhus og i kirka, som jeg nevnte tidligere. Men allikevel fikk jeg oppleve mer av den glede og det å være et kristen, det å være et Guds barn. Og det synes jeg var veldig, veldig, veldig godt i den tida. Og i folkeskole så jo nesten at du i en veldig hvordan skal jeg si det, et fint miljø hele skoleåret igjennom. Og hvis det oppstår noe
små problemer, store problemer, så var det muligheter da også snakke med de voksne, med lærerne og personalet ellers. Så dette preget meg veldig mye. Og især det her med at jeg ble personlig kristen på disse folkehøyskolene her. Og det var veldig godt for meg. Men det som jeg vil kanskje undersøke enda mer med folkehøyskolen, særlig her i Karasjok da, det var jo det at den eneste gangen jeg har lært samisk. Og det var det. Da var det første gangen vi fikk lov å bruke samisk, og vi ble oppmuntret til å bruke samisk. Og vi fikk opplæring i samisk, både grammatikk og skrive og sånne ting da. Og det var også veldig fremmed egentlig for meg, fordi at i mine barneårene og ungdomsårene så langt, så var jo ønsket fra det norske samfunnet at vi skulle fornorskes. Og det var også mine foreldre preg av det. De prøvde også å oppmuntre meg til å bli dyktig i norsk og alt det der. Men samtidig så nevnte de også at det er greit å lære sitt eget språk. Selv om de ikke var noe kjemper for hverken forsamisk eller motsamisk. Og det var veldig, veldig viktig for meg, det med at jeg lærte språket, og jeg skjønte det at skolen betyr ikke det som jeg tidligere opplevd, at alt skjer på norsk som det var fra første klassen jeg begynte på skolen da. Men at på skolen lærte vi at samisk språk er en viktig del av oss samers liv. Og videre så fikk vi også høre litt om kulturen vår, samekulturen, og også en del hjelp i det å kunne forstå bedre samekulturen i det hele tatt. Og det var jo også egentlig nye ting som jeg fikk. At samisk det var, og samekulturen, det var ikke sånn som vi skulle bli kvitt fortest mulig for å komme oss videre i samfunnet. Selv vi hadde sikkert mye av den holdningen jeg også, at det er norsk som er viktigst. Men i ettertiden så har jeg skjønt det der at det har vært veldig betydningsfullt for meg det at på folkeskolen jeg fikk lære om både kristendommer og også det med samisk og samekulturen. Jeg vil gjerne kalle det for kristen samekultur da. For det er jo ikke sånn, man kan ikke skille disse så mye ifra hverandre. Så jeg fikk et veldig, veldig godt grunnlag på den samiske folkehøyskolen, og videre fordypet meg litt mer innenfor fagområdet som jeg som ble veldig viktig for meg da jeg begynte på skole i Oslo på det norske diakonhjemmet. Da hadde jeg fått en del mer faglig bakgrunn. For på Øytun, da var det andre året jeg gikk på. Altså det var på en måte en fortsettelse. Og de to årene på folkeskole, det var sånn, ble likestilt da med realskole, og jeg fikk til og med godkjenning for at vi hadde like mye forkunnskaper, eller nok forkunnskaper til å begynne på høyskole, som var diakonhjemmet, 5 års utdannelse. Men ellers så hadde jo Samemisjonen mye virke i disse områdene, i samiske områdene. Og først og fremst dette med at Samemisjonen prøvde å ikke bare ha møter i Karasjok sentrum da, kanskje minst der, men ha møter ute blant folk. Og det har vært Samemisjonens særpreg hele tiden. Det er ikke ute de store forsamlinger,
men å treffe folket der hvor de er. Så vi hadde jo møte hjemme hos oss, kanskje enda mer hos besteforeldrene mine, Svineng, 500 meter herfra, og så huset overfor oss. Da var det også noen møter da. Og alltid så ble Samemisjonsmøter, det ble tolket. Stort sett så var predikantene norsktalende, og så ble det tolket til samisk. Og så sang vi da stort sett samiske salmer. Og den profilen har Samemisjonen hatt hele tiden da, at man ønsker å bruke det samiske språket, det vil si bruke tolk, for stort sett, eller de fleste som har vært i Samemisjonen, har vært norsktalende, også nå i den senere tid. Selv vi i perioder har hatt samisktalende også som jobber i Samemisjonen, hvor samisk blir brukt da parallelt med norsk. Og da tenker jeg også på den betydningen det har vært egentlig for oss og samer, at Samemisjonen har vist i bokstavelig forstand hvor betydningsfullt enkelte mennesker er. Ved at de kan ha møter omstå det er bare ett menneske. Og det er jo ofte, har det jo vært sånn også, at det har vært møter på vidda hos flyttsamene, besøkte flyttsamene, kanskje bare ett menneske, kanskje to mennesker, kanskje flere. Men holdt dette møte for dem også. Og det tror jeg også er med på å bygge opp og styrke personligheten til den enkelte, ved at den enkelte blir tatt vare på, tas hensyn til. Og Samemisjonen har så betydd mye på andre måter da. Jeg nevnte her med da jeg gikk på folkeskolen, og vi hadde samisk språk og samisk historiekultur. Samemisjonen, eller folkeskolen, ble uglesett av enkelte, til og med fra myndighetene på fylkesplanet. De likte ikke det. Og det var vanskelig å få gehør for hvis de søkte om ekstra midler til et eller annet. Og det var mye fordi at de var så opptatt av det samiske. Men dette kom ikke så mye fram i skriv som vi har om samisk historie. Men Samemisjonen ved folkehøgskolen fikk nok en del negative reaksjoner. Men heldigvis så var det ikke sånn at det var fylket som bestemte, fylkesskolemyndighet som bestemte over folkehøgskolen. Det var noe som departementet hadde gitt lov å ha en folkehøgskole, og dermed kunne ikke de styre så veldig mye av innholdet der. Men det var også reaksjoner i Lille Karasjok av mange som ikke likte at på folkehøgskolen der ble det undervist i samisk, og der hadde man samisk kultur og historie. Fordi policy var i den tida da, bort med samisk, og full innsats for å bli assimilert i det norske samfunnet, og godkjent i det norske samfunnet. Og jeg vet jo at det er noen som har gått på DSF, som i DSF-tida var nok kanskje ikke helt enig i at vi skulle bruke tid og krefter på samisk språk og kultur. Og som også valgte en vei som førte dem rett i det norske samfunnet. Og ikke noe galt i det. Men så har det også skjedd. Jeg tenkte man skulle si det her egentlig, men jeg tror ikke jeg gjør det. Så har det også skjedd. Noen av de som har gått på den folkeskolen i Karasjok, de ble fornorsket når de kom ut av Karasjok. Og etter en tid så fant de ut at de hadde
valgt en gal vei, holdt på å si, en gal strategi. Noen av de ble kanskje noen av de fremste samiske forkjempere, og som er veldig glad for at de ble. Og hvor de da sikkert hatt litt vanskeligheter med hvordan de har blitt fornorska først, og så fant de tilbake til de samiske røttene etterpå. Og ellers så har jeg også lyst til å si det at folkehøgskolen har betydd kolossalt mye, ikke bare for meg personlig, men det har betydd veldig mye for samisk ungdom som har gått der. For vi hadde ikke så veldig mange valgmuligheter når det gjaldt skolevei her i området. Og vet jeg at noen som har sagt av folk som er enda eldre enn meg, at den samiske folkehøgskolen, det var høyskolen for samene. Og det er noe mye i det. Når man ser hvordan mange av de som har gått på folkehøgskolen, hvor godt de har kommet ut i det norske og samiske samfunnet etterpå. At de utdanner seg i den retningen der. Eller så vil jeg si sånn generelt, når det gjelder enda litt videre enn bare selve folkehøgskolen og dens betydning, så er det det at Samemisjonen har også preget veldig mye, ikke bare det kristne livet i de samiske områdene, der hvor Samemisjonen har vært. Men det har også betydd veldig mye sånn generelt også i samfunnet. Og jeg tenker først og fremst på det her med at i og med at Samemisjonen har brukt samisk i sin forkynnelse, sin møtevirksomhet, så har de ikke stoppet bare ved det, men de har også gjort mange andre ting. Samemisjonen ble jo startet i 1888 med tanke på at denne misjonen her, og kalte det hadde ikke ordet Samemisjon, det var Finnemisjon, jeg husker ikke om Finnemisjonsforbundet eller noe sånt, ja. Men det startet med det formålet at det her grupperingen skulle samle penger, sånn at vi kunne finansiere den samiske Bibelen. For den samiske Bibelen var nå oversatt av blant annet Lars Jacobsen Hætta, men det var ikke penger til å gi ut denne Bibelen. Men blant annet ved at Samemisjonen ble etablert, så greide de å samle såpass mye penger da, at i løpet av 7 år så var det penger nok til å utgi Bibel. Nå var det riktignok ikke bare sånn som jeg har forstått, bare de pengene som innsamlet av Samemisjonen, eller Finnemisjonsforbund. Men bedro ikke for veldig mye. Men det er et veldig tydelig eksempel for meg også, at hvor viktig det var for Samemisjonen, og at man hadde Guds ord på samisk. Og sånn har det også vært med flere andre ting. Både tidsskrifter som er skrevet en del opp gjennom årene, og Samenes Venn ble også utgitt, men dessverre så var det lite samisk som var der. Det var mest norsk på norsk, men det har også vært litt mer samisk. Men det er blitt utgitt en del bøker også på samisk eller om samisk språk og kultur. Og jeg har hatt flere ansatte i Samemisjonen som har brukt veldig mye tid og krefter på å skrive ned både samisk kultur og historie. Men også en som heter Jakob Børresen, for eksempel, som jobbet i nesten hele sitt liv i Samemisjonen. Han har gitt ut en grammatikkbok også på samisk, riktignok etter den tids skrivemåte.
Jeg er litt usikker om det heter Israel Rong skrivemåte. Jeg tror det var noe sånt, ja. Og det, uten tvil så har det betydd kolossalt mye for ivaretagelse av det samiske språk, samiske kulturen, at Samemisjonen har vært såpass standhaftig i å bruke samisk språk og være opptatt av samene. Selv det primære formålet var jo hele tiden å forkynne Guds ord til samer på deres eget språk. Det var jo det som var utgangspunktet. Men den effekten det har fått for både språket og også anerkjennelse av det samiske folket, jeg tror uvurderlig. Jeg synes det er litt synd egentlig at det kommer så lite fram om disse tingene, hva det har betydd, det Samemisjonen har gjort for samene opp gjennom årene. Men jeg må også skyte inn at en viktig institusjon som vi også må være veldig takknemlige for, at vi ikke har mistet det samiske språket helt. Samemisjonen er en viktig bit av dette, men den norske kirke likeså. Den norske kirke har også hatt den samme tanken at Guds ord skal også bringes til samene. Og i gudstjenester da, så har det jo vært hele tiden, i hvert fall her i Karasjok, jeg må bare snakke om Karasjok, så har det vært tolking, det har vært salmesang på samisk. Og den kommer heller ikke så veldig mye fram i de forskjellige viktige materialer. Det virker for meg at det er blitt bagatellisert egentlig kirkas betydning og Samemisjonens betydning i denne sammenhengen. Så min påstand er jo egentlig den da. Hadde ikke vi hatt den norske kirke og Norges Samemisjon, så tror jeg ikke vi hadde samisk språk i dag. I alle fall langt ifra så mye som vi har nå. Jeg tror vi hadde vært et fattig sameland, fattige samer i så måte. Og ser man det litt videre enn bare på språk og sånt, hvis man ser bare på slikt, ja, hvor var det folk pynta seg? Og nå må jeg bare si at nå tenker jeg på bare Karasjok nå. Tenker jeg faktisk ikke på Kautokeino. Det er litt annerledes der. Men hvordan er det når folk pynter seg med kofte? Hvor skjedde det i gamle dager? Nei, ikke når de gikk på butikken. Ikke når de hadde kommunestyremøte. Ikke når de hadde fest, hvis det var sikkert fest i gamle dager også. Nei, det var akkurat der det var Guds ord. Eller at det hadde forbindelse med et eller annet i forbindelse med kirke. Det var gudstjenester, møter, når det var kirkelige høytider som jul og påske, pinse, folk pynta seg. Men i kirkesammenheng også, når det var bryllup, vielser, barnedåp, folk pynta seg da også, og brukte kofte. Og begravelser, mye da også. Så kirkas betydning har vært, og Samemisjonens betydning enormt egentlig, når det gjelder ivaretagelse av samiske kultur, inkludert samisk språk. Så har jeg lyst til å nevne en ting som egentlig ikke direkte med Samemisjonen å gjøre, og heller ikke kirka, og det er Noretanesti. Noretanesti, den var jo frikirka som startet den i sin tid. Og det som er litt spesielt med det er en kristent tidsskrift som regel kom da en gang i måneden, noen ganger enda oftere enn det da. Og alt er på samisk. Og det har de holdt på med i 126 år. Og det lever fortsatt.
Riktignok ikke Frikirken nå lenger, men nå er det noen 3 andre som har ansvar for dette. Og det er Indre Finnmark prosti, det er Samemisjon, og jeg håper ikke jeg sier feil, jeg tror det er Sametinget som er tredje eier av det. Og det er så veldig viktig i denne sammenhengen, dette med bevaring av språket, og det har ikke bare om altså samisk språk selvsagt, men primære er Guds ord egentlig, men også den kulturdelen. De tar masse av forskjellige kulturtematikk også. Og snakker med folk, intervjuer folk noen ganger, eller folk skriver hilsen til Nortenesti. Men så er det en annen ting som Samemisjonen har gjort, og som vi ikke har så mye av i dag lenger. Og det er kanskje ikke så mange som dagens folk som vet i det hele tatt. Samemisjonen har vært veldig sentral når det gjelder diakonale virksomheten i de samiske områdene. Og med det diakonale virksomheten tenker jeg nå på at Samemisjonen har drevet, og de fleste institusjoner og eiet. Og det gjelder både gamlehjem og sykehjem, det gjelder helsesentre, det gjelder barnehjem, det gjelder til og med guttehjem, det gjelder institusjoner for funksjonshemmede, massevis av ulike hjem. Tidlig da i Samemisjonens begynnelse, altså da er vi så langt tilbake i tid som før 1900. Da var det en som begynte i Samemisjonen som het Bertrand Nilsen, og han var diakon. Jeg må så skyte inn, ikke for å sammenligne meg selv, jeg er diakon jeg også, men det har ikke noe med saken å gjøre, men litt artig for meg, og så nevner jeg det også. Han var diakon og skulle fungere som forkynner i de samiske områdene. Men han oppdaget veldig snart at det var behov for noen institusjoner for eldre og syke mennesker i de samiske kjerneområdene. For det var lite av sånt. Eller kan man også si, noen plasser var det ingenting egentlig for syke og gamle og funksjonshemmede folk av sånn tilbud, bortsett det å være hjemme. Og Bertrand Nilsen fant ut at det måtte gjøres noe med det. Så han var med og igangsatte et aldershjem, en type aldershjem. Nå husker jeg ikke akkurat hvor det var, om det var Kistrand eller i alle fall her i Indre Finnmark en plass. Og etter hvert så har Samemisjonen bygd flere og flere forskjellige institusjoner. Så på det meste hadde Samemisjonen ca. 20 institusjoner som de drev, og et par var det noen andre som eide. Som for eksempel sykestue og gamlehjem her i Karasjok. Det var en sanitetsforening som eide det, med Samemisjonen drev det. Og etter hvert som det helse- og sosialtilbudet ble bedre og bedre i norske samfunnet, at det offentlige tok seg av det, bygde ut, så har Samemisjonen sluttet, eller altså enten lagt ned, eller kommunen har overtatt disse etter hvert, som jo er rett og rimelig egentlig. For det offentlige, det er jo egentlig offentliges ansvar dette. Men i tidligere tider, så når ikke det fantes noe hverken statsinstitusjoner, fylkes eller kommunale institusjoner, så var det et veldig stor hjelp for mennesker som var i nød på forskjellige måter. Og for eksempel her i Karasjok, her var det institusjonen Samemisjonen, det var både sykehjem og aldershjem.
og hvor det ble tatt imot pasienter av forskjellige slag, både barn som var syke, voksne var syke, også for fødende, de som trengte fødselshjelp. Og funksjonshemmede av forskjellige slag fikk også sin plass der. Så det har også betydd veldig mye, men dagens folk vet kanskje ikke så mye om det. Men det var den perioden her at offentlig overtok flere og flere, og det var naturlig bygd ut. Så var det jo veldig mye kritikk at Samemisjonen tviholdt på disse institusjonene her. Og det var kanskje ikke riktig hvis så er tilfellet, men det tviler jeg på at det var akkurat å tviholde på det, men å vente på at myndighetene skulle overta disse funksjonene etter hvert. Så det har også betydd veldig mye, det med disse institusjonene. Og jeg vet jo også at Samemisjonen har prøvd også ansette folk til disse institusjonene som er fra det området, som kan både språk og kulturen. Men vi vet også det var mangler, og det er mangler nå i dag også, med samisktalende utdannede folk. Så mange sykepleiere som var på disse institusjonene, det var jo krav i den tiden også da, eller Samemisjonen ønsket at det skulle være utdannede folk, selvsagt. Og i hvert fall ledelsen, at det var som regel norsktalende som var der. Og i kjølvannet av det at med disse institusjonene, så var de også de ansatte som var der, at de var også med i det sosiale livet, kristne sosiale livet i det området der hvor institusjonene lå. Nå i dag så har ikke Samemisjonen noe sånne institusjoner lenger, og få institusjoner i det hele tatt. Husker ikke farten om det er noe annet som Samemisjonen i dag har enn Alta folkehøgskole sammen med 2 andre organisasjoner som er en skoleinstitusjon. Og jeg nevnte ikke et sted om skoler, men jeg har jo tidligere nevnt allerede den samiske folkehøgskolen, Øytun folkehøgskole, som var altså Alta folkehøgskole. Men Samemisjonen hadde også noen andre skoler rundt omkring. Men det skal ikke gå inn på akkurat de tingene, men det har vært noen forskjellige typer institusjoner. Også sånne barnehjem, og også institusjoner for ungdom med problemer. Så det har vært litt forskjellige. Og jeg er selv en eldre mann, og ser fortsatt tilbake med takknemlighet på det som Samemisjonen har gjort opp gjennom årene. Og jeg er takknemlig både for min egen del, alt det gode jeg har fått derfra, og at jeg kan fortsatt stå som pensjonist en liten tjeneste som frivillig arbeider i Samemisjonen her i Karasjok. Men jeg er så veldig glad på vegne av det samiske folket, som har fått såpass mye gjennom Samemisjonen opp gjennom årene. Det synes jeg er veldig, veldig godt å vite det. Og derfor så hadde jeg lyst til å si litt om både min erfaring med Samemisjonen, men også nevne litt sånn generelt om Samemisjonen. En ting som jeg ikke har nevnt om at Samemisjonen hadde jo fra midten av 90-tallet et engasjement på russisk side i den samiske befolkningen, spesielt i Lojavri, Lovosora på russisk, som er den største samiske kommunen i Russland. Og på det meste hadde de 7 ansatte som drev med forskjellige typer sosialt arbeid, kulturarbeid og også forkynnelse. Men dessverre så er det trappet ned av forskjellige årsaker, og det siste er jo denne
krigen som har vært mellom Russland og Ukraina, som gjorde at det ble nesten fullstendig stopp. Men helt stopp er det ikke. Samisjorden har bitte lite grann virksomhet enda blant russiske samer, og ønsker å forsterke det når situasjonen endrer seg til det bedre. Da sier jeg takk for meg. Takk for at jeg fikk være med her.